yrket vi skal titte på i dag, er presten. Presten er en artig skrue. Det finnes både han og hun prester, men de fleste er hanner, for hundene liker jo å kle seg pent. Det kan ikke presten. Han må alltid gå på jobb i denne lange, sorte kappen, og en fin, hvit krage rundt halsen. Det ser kanskje ut som han har brettet en av kaffefilter mens han spiste frokost, men nei, han har nok kjøpt den i butikken. Sjefen til presten heter biskop, og det er nesten bestandig en hannbiskop. Det er fordi det alltid har vært sånn. Du lurer kanskje på hva presten gjør inne i kirken hele uken? Ja, her var det nok å gjøre i alle fall. Det var godt. Norsk salmebok, norsk salmebok. Ordning for høymessen. Høymessen. Lysene skal tennes. Presten bruker mye tid på å sørge for at alt er i orden før menigheten kommer. Det er jo for så vidt 5 dager til de kommer. Menigheten. Ja, det kan vente. Det kan vente. For at kirken skal være i toppstand, går presten over hver minste krok. Og så øver presten på alt han skal si og gjøre under gudstjenesten. I Faderen og Sønnen og Den hellige ånds navn døper jeg deg til Kjell. Du skal ikke hette Kjell, du vet. Du skal hette Amund. Da for så vidt ikke jeg noe med. Ta godt imot av Kjell til menigheten. Vær så god. For lite innlevelse i dette her. Jeg må liksom prøve en gang til. I Faderen og Den hellige ånds navn. Etter en lang dag med mange plikter, kan presten avreagere med musikk. Da er kirkeorglet godt å ha. Arbeidsdagen er over, går presten rett hjem. Uten omveier. Og når kvelden kommer, vasker han seg litt på overkroppen og legger seg rett etter barne-TV, selv om han ikke har TV. Fikk du lyst til å bli prest og legge deg rett etter barne-TV du også? Neste uke skal du få høre om et helt annet yrke. Ordentlig raring det også. Ha det.